Jeg skal på vegne av Lars H. Lendes minnefond ønske alle velkommen til denne begivenheten. En kan jo lure litt på hva er vitsen med skulpturer og kunstnerisk utsmykking. Og i denne byen så har vi en god del skulpturer som minner kjente menn, til dels også kvinner, som har gjort et eller annet spesielt stort arbeid. Men det er en spesiell historie bak skulpturen om Lende, eller av Lende, som vi har lenger inne i Lendelunden. Og det er jo at det var en folkebevegelse som førte til at vi fikk den skulpturen. Og det har jo sammenheng med at en både ville hedre Lende, men også de ideer og de verdier han sto for. Den originalitet og det sosiale sinnelag som han hadde, som gjorde at han var elsket av befolkningen selv, og mange lo av han. Og gjerne nå i ettertid så har vi forstått i større grad hva betydning Lende har hatt for mange mennesker. Men ikke nok om det, altså at en bare fikk én skulptur, men en fikk én til, som da skulle symbolisere Lendes metoder. Altså flosshatt, papegøye, apekatt og ambolt, så viste Lendes allsidighet med både å bruke klovnestreker, men også å vektlegge betydningen av arbeid. Og det er jo aktuelt, ikke minst i våre dager nå. Det som er spesielt i dag, det er at også Lendes venner på en måte får en heder og et minne. For Lende hadde mange venner, som blant annet solgte Fagamatøren, avisen hans. Og ekstra kjekt er det denne gang at kunstneren er Gøril Førsund, og det er hennes første store utsmykkingsoppgave, og det synes jeg vi skal klappe for allerede. Og det gjør det ekstra spennende når avdukingen foregår. La oss så Lendes minnefond en liten forening som trenger flere venner. Og det er mulighet nå i etterkant av dette arrangementet å tegne seg som medlem og kjøpe aksjer i disse skulpturene. Og den som har vært drivkraften i alle år er da Gottfred Borghammer. Det er han som har tatt initiativ og drevet fram alle disse tre skulpturene. Og jeg vil nå gi ordet til han. Vær så god. Her under duken står han, Lendegutten, med den rette futten, rene storskjarmøren, selv fagamatøren. Det berømte bladet spør om folk vil ha det. Titlen den samme, snakk om fin reklame for det samfunnsarbeid som Lars Lende drev. Men om han var amatør i sin jobb som redaktør, var han selv en effektiv distributør. Kjekkest var det absolutt når han fikk en flinke gutt med et prima salgstalent til å være assistent. Hvorså han, som ifra denne stunden skal ha sin permanente plass i Lendelunden. Samtidig som jeg retter en hjertelig takk til den utøvende kunstner Gøril Førsund for hennes vellykkede arbeid, har jeg æren av å anmode byens nye ordfører, Brit Egås Røen, avduke og dermed overta skulpturen, som heretter skal være hele byens eiendom, til glede for alle som i årenes løp passerer den på vandringen til og fra gamle Stavanger. Og så er det laget så velsignet at denne Lendegutten ikke eldes med årene, og aldri blir grånet i hårene i likhet med byens øvrige innvånere. Vær så god, ordfører. Kjære tilhørere, Lars Lende hadde sin drøm, glede barna og hjelpe de unge til utdannelse og arbeid. Lokalforfatteren og Lendevennen Gottfried Borghammer har sin drøm. Fullføre utsmykkingen av Lendelunden med en ny skulptur for å hedre Lenden og glede byens befolkning.
Sammen med Lars H. Lendes minnefond har Gottfried Borghammer bekostet den skulpturen vi i dag skal avdekke. Dermed går også Gottfried Borghammers drøm i oppfyllelse. Felles for Lenden og Borghammer er at de ønsker å hjelpe og glede andre. Det er stavangerkunstneren Gøril Førsund som har skapt skulpturen. Det er hennes første skulptur som blir plassert ute i et offentlig rom. Og kanskje er også Gøril Førsund sin drøm gått i oppfyllelse. Og jeg har den glede å foreta avdukningen av Lendegutten med fagamatøren. Jeg skal si litt grann til. Mitt håp er at Lendegutten med fagamatøren skal bli en viktig skulptur for byen. Fordi Norge har i dag en av den største ungdomsledigheten i Europa for ungdom mellom 21-25 år. Og det var nettopp arbeidsledig ungdom Lenden arbeidet for. Folk i Stavanger fikk ikke anledning til å glemme de av ungdommene som trengte hjelp for å få seg utdannelse og arbeid. Lenden var utrettelig. Han reiste til Oslo, han solgte fagamatøren, han møtte opp hos kongen, han danset og gjøglet nettopp for at vi ikke skulle glemme. Og hva gjør vi i dag? Vi lager statistikker, de er ufarlige, og det er lett å glemme. Vi skulle jammen hatt en Lenden i dag. Og derfor er det mitt håp at Lendegutten med fagamatøren skal bli en påminnelse til hele byen at vi i dag også har ungdom som trenger hjelp for å komme seg i sving. Og derfor er det jeg på byens vegne vil si en hjertelig tusen takk til Gottfried Borghammer, Lendens minnefond og Gøril Førsund for den viktige skulpturen de har gitt til byen. Hjertelig tusen takk. Og så må jeg be. Og så må jeg be kunstneren komme frem for å få en blomsterbukett som takk fra hele byen. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd.
Velkommen til en trivelig handel. Nå tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykken kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101. If you don't have any art, you're pretty much lost.